Dette er Ronny Solvik. Han er 44 år, har kone og barn og er bosatt i Asker utenfor Oslo. Ronny har et sterkt konkurranseinstinkt, men mangler vilje til å legge ned den trening som kreves for å hevde seg blant seriøse idrettsutøvere. Han er en hverdagsatlet. Det blir så mye mas å trene timesvis hver eneste uke, og så styre med å passe på hva jeg skal spise og ikke spise. Nei, det er ikke verdt det. Ronny liker idretter som kan kombineres med alkohol, og som ikke krever særlige forberedelser eller krav til utstyr. I det siste har han fattet interessen for shuffleboard. Det er jo egentlig strengt tatt bare å sende av gårde en sånn liten puck, og så får man ganske mye poeng, og så vinner man. Vil han prøve å knocke, eller vil han prøve å knukke? Han knocker, og den farsynner over der. Ronnys aller første skritt mot ære og berømmelse innen shuffleboard er å knuse all motstand i AAVSA-turneringen på Holmen Fjordhotell Shuffle Arena. Så jeg tenker at det her kanskje er min sjanse til å oppnå noe stort, uten å gjøre så mye for det. Nå håper Ronny at han får motstandere i turneringen.